veldig nervøs, men jeg kommer til å klare det. Det vet jeg i hjernen min. Er du klar nå? Okay. Jeg er klar, men jeg er ganske nervøs. Ja, men det er helt greit. Kult da. Jeg spiller en solo som jeg har komponert i lag med den kuleste trommelæreren som finnes, Maurizio. Og den soloen heter Lockdown. Angelicos. Og det er en veldig, veldig fin sang. Det så bra ut også, så jeg er veldig fornøyd. Men vil gjerne bli født på.